morgen. Som dere hører så holder Pia på å føne seg. Jeg tenkte at jeg skulle vise dere fram den genseren her, for den kjøpte jeg meg i går på Lagunen. Og den står, det står Hello Love, og jeg synes den var så utrolig. Jeg fikk den for 100 kroner på en sånn her vits. Jeg står også i fønerkø, så jeg har vått hår. Men Thea og Grim hadde noen avtaler i dag, så Pia og jeg er alene, og vi har tenkt til å dra tilbake til Lagunen, bare for han å gjøre, pluss at det var den veien kan jeg nå, så den er ikke så farlig å kjøre. Så det, og så skal vi noe veldig spennende i kveld, håper vi. Jeg synes den var på skatt. Den her var så utrolig fin. Jeg klarer ikke helt å rettferdiggjøre å bruke 189 kroner på en vannflaske. Men det er matboksheven. Og jeg synes den der er sånn til å ha suppe med seg. Det var genialt. Det er sånn som vi har. Kan du kjøpe den til det? Hva er det for noe? Det er sånn målebeger til drinker, og så er det pinsett og sånn som du moser ting med. Mm. All in one. Lurt. Så vi kan skal ta med den. Ja. Likte Grim sånn blåmuggost, eller? Har du en sånn syltetøy som du synes er så godt til, da? Det er sikkert ikke godt. Nei, men det er godt. Det er sikkert ikke godt. Og så kjøper jeg en sånn seks... Ikke en seks, seks kjeks. Ok, men herregud. Det er masse kjeks her, da. Ja, og... De selvkjeksene er kjempegode. Vi er på vei tilbake til Grim og Thea, og vi har ikke satt på Olga. Dun, dun, dun! Ja, GPS-en for de som ikke har fått med samme vei her. vi skal ta til høyre her nede etter NRK. Ja, vi er Tine der, ja. Yes. Right you are, Harry. Okie dokie, Ron! Nei, jeg er Hermine. Åja. Oh, ja, hvorfor er jeg Harry, ja? Fordi det er det uttrykket er. Ja. Til høyre, til høyre. Jeg merker at jeg er nervøs, vet du. Men det trenger vi ikke å være, for vi vet hvor vi skal. Du blir nervøs, da. Ish. Ja, er det nå vi kommer opp til der vi må ta opp for å ta ned, holdt jeg på å si? Ja. Ja, men da, herregud. Lommekjent, people. Nå er vi så lommekjent, ja, i Bergen. Ja, det er det jeg begynner å lure, skjønner du. Neida, men da tror jeg jeg vet. For da tror jeg vi bare skal, vi skal ta opp ved bunnpris. Ja. Og så er det bare rett opp. Ok. Så, jeg tror vi kommer til å få det til. Fader, jeg skulle ha diplom. Ja da. For å klare å kjøre hjem til Thea og Grim uten GPS. Vi skal få skrevet ut en diplom til deg, min. Ja. Et lite avbrekk for å snakke med Thea på telefon. Men vi har klart det, folkens. Eller Guru har klart det, heter det. Vi er nå offisielt. Nå så kan vi veien hjem til Grim og Thea. Det er fra Lagunen, da. Ja, altså, men du hadde jo ikke kjørt i sentrum uansett. Nei. Så... Vi hadde store planer med å dra på et annet senter, men den planen gikk rett i vasken når Grim fortalte meg at da måtte jeg krysse banelinjer og kjøre i sentrum. Altså, Bergen... Altså, jeg hadde ikke hatt noe problem med å kjøre i Bergen. Jeg hadde hatt mer lyst til å kjøre i Bergen enn, si, Oslo. Men på grunn av... For det er sånn der... sånn baner, bybanen. Så det er veldig mye sånn at du må krysse dem, og plutselig så må du på en måte kjøre på motsatt tids av veien enn det som er naturlig for deg, da, fordi at banen går på andre siden. Og sånne ting, da ble jeg fryktelig usikker.
kan jo hende du hadde klart det, holdt jeg på å si, hvis Grim hadde sittet her jeg sitter nå da, for eksempel. Ja, la oss ikke gi mannen noen ideer, han skal sitte her. Ja, nei, altså jeg bare... Forhjellig er seolære, som det heter. Ja da, jeg sier ikke at du skal gjøre det på den måten, jeg bare sier at da kan det hende at det var lettere for deg, for da kunne han sagt til deg at nå må du huske å ligge der. Ja, det er sant. Men jeg sier ikke at vi skal gjøre det sånn. Her er det folk som fanger Pokémon. Ja, det er sånn gym her. Sånn Pokémon-gym. Guro skal forberede en video hun skal ha sammen med Grim. Synes du han skal være ett-tallet, eller skal han være hjelp? Hjelp. DIY! Så legger han andre veien, Guro, så blir han lengre, vet du. Ja, men for du synes jeg skal skrive så også? Nei, altså du bør kanskje ikke skrive sånn kjempestort, for at... fordi at det må jo, det kan jo ikke på en måte, hvis du skjønner hva jeg mener, svinge mot siden. Nei, så det bør kanskje ikke være større enn det. Prøv å få det på midten da. Ja. Så ikke jeg blir gal. Her cirka, tenker jeg. Ja. Oh god. Det var så kjipt du liksom... Jeg skriver en større enn det, synes du? Nei. Selvfølgelig skulle du bråke noe voldsomt ute i dag, men... Ikke helt sånn. Nei, men det skal jo ikke være, men du bør ta store bokstaver hele tiden. Ja, ja. Du er skeptisk til, Grim. Jeg er skeptisk til det vi skal nå, nemlig Escape the Room, bryggen. Som koster en del hundrelapper, og vi skal liksom bli satt inn i et filmscenario der vi skal escape the room. Jeg er skeptisk til at dette her blir spennende i det hele tatt. Jeg tror det er penger ut vinduet, men vi får se. Jeg håper jeg tar feil. Ja, jeg tror det blir veldig moro. Åja, du er positivt innstilt. Ja. Ok, ja. Jeg har dempet forventningene, sånn at... Ja, men jeg er litt sånn at så lenge, jeg tror så lenge vi gjør det sammen, så er det gøy. Det satser vi på. Ja. Vi må jo samarbeide. Hvis ikke, så er det sikkert et bord vi kan sitte ved og prate eller noe sånt. Vi synes det blir skikkelig teilt. Ja, nei, det... Men da er det i hvert fall penger ut av vinduet, hvis ikke vi skal prøve. Hvis det er kjedelig, så er det kanskje en Pokémon inne her. Ja. Jeg kan, kanskje det er Pokémon fange... der inne. Det er jo mulig. Og se der. Der kommer folket. Med baggen. Ja, så da begynner vi å klare. Ja. Jeg bygger de ganske bra opp etter fjellet. Ja. Ja. Det blir tøft når du kommer kjørende fra Bergen nord, og så ser du bebyggelsen langs fjellveien. Ganske cool. Og her er det skikkelig forskjellig da. Sandviken er, nå er det et stort område, og det er veldig, veldig koselig. Masse store trebygg og sånt. Ja, fra sånne hus som det er, synes jeg er veldig koselig, sånn... Det har vi ganske mange av. Ja. Så liksom, Sandviken er... Hvis du skulle valgt en bydel, så hadde det blitt her. Ja. Det er under tvil. Ja da, selvfølgelig under tvil, for det er mange... Mange andre fine bydeler også. Stolsekleiven, der går man opp, og det er så bratt at du aner det ikke. Nei. Men det er liksom den store kraftprøven. Ja. Verdensrekorden er på 9,5 minutter. Jeg bruker... Jeg har min rekord er 22 minutter. Ja. Å bruke 22 minutter er ikke uvanlig, for å si det sånn. Nei. 25 minutter er helt normalt.
Jeg vet om folk som har brukt en time. Ja. Men det var en person som begynte å gå Stolsen hver dag. Gikk ned 40 kilo på ett år. Okay. Men da tok han bussen og gikk Stolsen hver dag. Ja. Så hvis du ser til høyre nå, så ser vi Bergen Nord. Det er plutselig veldig langt ned, liksom. Ja, ja, ja. Det er da en båt som pleier å ligge i Bergen. Statsråd Lehmkuhl. Aha. Jeg vet ikke hvorfor den er populær, den båten, men den er noe populær. Okay. Det er av og til sånn firma fester på den. Du kan sikkert leie den hvis du er jævlig rik. Ja. Så det. Men nå er vi på historisk grunn. Dette er Tyskerbryggen. Her hanseatene hadde sitt virke i senere middelalder. Den har brent ned en del ganger. De eldste byggene her er vel litt over 150 år gamle. Når du kommer baki, så er det treverk som daterer gjerne 600-700 år tilbake i tid. Så gå gjennom på bryggen her baki disse smauene, det er da helt fantastisk. Ja. Så det skal vi gjøre i morgen hvis det regner, eller ikke regner. Julehus? Ja, de har noen souvenirbutikker som bare... Julehuset, og det ligger der, og det er faen meg åpent hele året. Med masse juleting? Ja, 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 helt... Jo, dit må vi. Miss. Ja, nei, vi må dit, ja. Ja, ja. Det er det Grim prøvde å si, det var veldig koselig. Veldig koselig sted. Jeg gir det opp hele året, liksom. Så det... Anbefales. Så fishmarked her borte, men jeg tenker vi skal prøve å finne oss en... Parkering, se folk. Det er ganske sånn, vi drikker ned julehuset, sånn. Det er et dårlig spisested. Big Horn Steakhouse. Det er revet, overpris, dritt. Det hadde vi i Moss før. Det gikk ikke så bra. Stoppet, nei, det er fordi det kostet 400 kroner for en liten svinekotelett. Nå hadde vi i Sverige før. Nei, i Sverige. Moss, Big Horn Steakhouse. Ja, det var det som lå ved Rema, det. Ja, men det stengte jo ganske fort. Her er et av de fine gamle kjøttbasaren. Et av de mange byggene som de har på 70-tallet vurdert å rive, fordi det var jo smart å eventuelt rive det. Du sier jo litt om politikken. Lofthavos, faktisk. Ja. Du, det var verdens kuleste McDonald's-hus. Ja da, det... Det ser nesten ut som det skulle vært fancy restaurant, og så er det bare McDonald's. Det er kun en McDonald's. Nå er du med på vloggen, mannen. Yes. Men du er så opptatt av telefonen din, så det er sånn. Nå er vi i hjertet av byen, som jeg pleier å si til Thea. Nå er vi... her var det bebyggelse fra tidens morgen, nesten 1000 år tilbake. Vi er nå i Brogsbøen, Kong Oscars gate. Her er domkirken ligger på vår høyre. Og det var der vi spiste på Café Szechuan. Ja! Dette her er jo blitt de narkomanes park, den lille. Men nå var det ingen der. Nei. Så de har tydeligvis sluttet å ruse seg i denne byen. Yay! Så det er bra. Mot narkotika, si nei! Så leter vi etter parkering, og det er jo en av de tingene som gjør livet verdt å leve. Ja. Det er jo det å lete etter parkering. Nei, det var en tjern folk. Men vi har ikke gitt opp parkeringsjakten. Den... Nei, vi gir aldri opp. Nei. Dette er da den blå steinen, som var litt blå når vi kom litt nærmere. Guro har paraply, selv om det ikke regner. Jeg bruker kanskje sånn vindskydd, for jeg holder på fryseren. Ja. Det er greit. Ja. Ja. Folk går i kø etter en plakat, og alle har vært sitt vinglass. Så vi har konkludert med at det er pub-to-pub-runde. Men hvem vet? Vi har samlingssted der nede. Altså. Skal jeg ned til høyre? Du skal ned til høyre. Ikke verre enn det. Nei, nei. Ikke verre enn det. Det er ikke verre enn det. Og de her har ikke parkert inn, så du venter på meg. Ja, du skal bare... Oi, den køen! Det går greit, eller det er ikke gale. Dette går fort. Her ble nasjonalsangen skrevet. Ja. Så der stopper den 17. mai-toget her, fikk du beskjed om? Bare blink deg inn du til venstre, sånn at han...
Her skal vi stoppe. Ja, det, ja, så skal vi kjøre igjen. Så, så fortsetter vi å kjøre. Veldig nice. Så her er det pokestoppet. Hvis du kjører sakte forbi den hvite Nordahl Griegs hjem. Her er da, hvis du kjører sakte og stopper nå, så ser du der. Det var i det røde huset der oppe. Ja. Der oppe. Så, hvis man liker til ungdommen, så var det her vi kjørte. Aha. Han døde i et flykrasj i 1943. Nordahl Grieg. Men han døde etter han skrev til ungdommen. Så det var ikke så, det var ikke så dumt. Ja, jeg vet ikke om folk har fått med seg noe i det siste, men at det har vært en stor prisøkning på chips i butikken. Spesielt når det gjelder de klassiske Kims eller Morud. Det er jo 48 kroner for en stor Kims-pose nå. Men for 20 eller noe sånt, så får du Rema 1000 sin. Og den kjøpte jeg en gang, og så smakte jeg den. Den er helt ny da, men smakte den, så tenkte jeg, den var jo like god som de andre. Så står det bakpå, produsert i Norge av Morud. Så ikke bruk for mye penger på det. Men nå skal vi da ha en blind test. Pia er visst veldig kresen på at det må være cheese doodles. Yes. Fra Olv. Olv? Olv? Olv, ja. Ok, greit. Olv. Da har vi gjort det. Ikke Olv. Olv, men Olv. Så tenkte jeg, vi ser om dette Rema-produktet er en suksess også. Så nå skal vi ta en blind test med Pia og Thea, om de klarer å differensiere mellom disse to. Og jeg tipper begge vil ta feil. Ok. Ja, vi får se. Offrene sitter der. Eller, heldig. Offrene, de skal spise cheese-dulls. Oi, utseendemessig helt lik. Oh. Dette, se da. Det der er jo. Oh my god. Det var helt lik. De er så like. Oh my god. Ok, husker du det var? Husker du det var? Ok. Det er ikke. Nå får vi se. Nei, det er ikke helt lik. Jeg ser fortsatt. Ja, veldig lik. Skal vi smake først, eller? Ja. Nei, jeg likte altså. Mhm. Ok. Har dere øynene igjen? Ikke at det har så mye å si, men... Ok. Jeg må bare pakke opp Juicy Drop Poppin' Candyman. Mhm. Ok, Pia. Du har øynene igjen. Du er veldig klar for dette. Ja. Skal jeg bare fortsette å ha øynene igjen, nei? Ok. Eller... Hvor mange biter skal de ta i kjeften på en gang? Kun én? To. To. Hæ? Ok, nå er det rett foran deg. En cheese doodle skål. To? Du skal... Ja, det er jo krise hvis du tar tre. Prøv. Og så spiser du de. Ok. Du bør ikke gjøre seg redd, Pia. Det går fint. Nei, du... Jeg er ikke redd. Ikke redd, du er ikke redd. Ok. Nå er det en feber, du går. Ja. Men er det sånn at det er teit at jeg sitter med øynene igjen da, eller skal? Ja, det er litt teit. Å, så jeg kan åpne de. Ok. Har du smakt på den? Ja. Så var det den andre. Men, ja. Hallo? Hei. Bra. Oi, Lily har snut seg her. Det vet vi ikke enda. Ja. Det må vi nesten se igjen. Kan du legge noe på gulvet? Nei, nei, jeg har den. For det... Thea, da tar du øynene igjen. Nei, jeg vet ikke. Ja. Du, Pia, kan vel egentlig åpne den? Mhm, ok. Ja, ja, og ta hånden din frem og... Åja, oh, jeg var stål og fint. Var det to ganger igjen? Ja. Ja. Ok. Ok, dette er det første skål. Ja. Ja. Nei, men det kan vi kan gi beskjed alt, jeg vil si. Hva? Hæ? Ja, ja. Nei da. Oi. Det trenger vi ikke. Ja. Det skal vi gjøre. Jeg har ikke... Yes. Kan jeg åpne? Ha det. Ja, du kan åpne øynene. Ja. Det var jo ikke så mye vits å ha de lukket, men ja. Hvilke var Olm? Var det den jeg første, tror den første. Du tror den første. Først tenkte jeg. Altså, hva er det,
Hva er forskjellig egentlig? Ja, jeg vet ikke hva den andre er da. Så. Det er Rema sitt eget merke, eller så er det den vanlige cheese-udenen. Ok, liksom. For først smakte den første, og så tenkte jeg, den smakte litt lite. Så tenkte jeg, da er sikkert det Rema sin. Og så smakte jeg den andre, men så smakte den enda mindre. Så, ok. Jeg synes det var en sånn rar ettersmak på den andre, som ikke jeg kjenner igjen fra den avl-tingen. Kødde du? Men jeg tror at Rema pusler litt på, så jeg tror det første jeg smakte var Rema sin, og den andre var avl. Ok. Jeg må bare si, juryen må bare si, det er jo jævlig likt. Jeg er dobbelt spiser nå, det går fint. Jeg må holde nesten en knapp på Rema sin, det er det bare å si. Men du har rett. At første var det... Ja. At du greide å... Hun kan også bare... Begynne å si, ja, det var en sånn ertesmak, bismak der som... Jesus Christ, det smaker jo nesten klisslikt. Tror man liksom... Skal tro man også... Rema. Smakte på... Smakte på vin eller noe? Ja, det, men kluet her er at prisforskjellen er ikke verdt det. Nei. Så dette er en ren reklame for Rema sine egne chips og cheese tools. Spar penger, spis mer. Ja. Da er det tid for taste nummer to i denne vloggen, og det er bare fordi at Grim har en sånn teori om at alt blir bedre med mayones. Og jeg... Å nei, skal vi det nå? Det skal vi nå. Å nei. Og jeg er ikke av den oppfatningen, så jeg foreslår at nougatti blir ikke bedre med mayones. Det trodde ikke Grim helt på. Så da skal vi smake på det. Og jeg, kan, jeg er ikke verre enn at jeg smaker på det jeg gjør, for hvis Grim tar, har riktig, så er jo det her kanskje den nye favoritten. Ja, det tviler jeg vel på, vel. Det er ikke. Dette var en meget... Ja, vi skal ha det på en skive. Vi skal ha det på skiven. Ja. Nei, men du, vi snakket om alt det bedre med majones. Ja. Vi sa ikke lett majones. Jeg mener dette her bør... Det er jo samme. Lett mayonnaise. Synes jeg. Det er jo samme som lett øl. Nei. Det er jo bare waste of space. Nei, nei. Du, jeg gleder meg til dette. Men jeg trodde vi skulle i morgen. Vi har ikke helt... Han har ikke forberedt seg lenge nå. Mentalt forberedt på nougatti og... Lett majones. Men hvor mye skal du ha på da? Thea, skal du ha? Å, oh, nei takk. Så, Lilja skal ikke ha. Hun tåler ikke. Hun tåler ikke, nei. Nei, ikke sant. Nei, det fordi er det begge er meieriprodukter. Hun tåler ikke meieriprodukter, og i går spiste hun krem og litt. Tilfelle jeg har stolt. Nei, dette her blir namn. Det er sånn ikke kosko. Kan du prøve en sånn cheese doodle med mayonnaise også? Av første gang. Ja, men det vet du jo godt. Hadde du... Det vet du jo godt. Hadde du spist papir? Papir? Du vet ikke, der påpekte du noe vi er tom for. Men... Jeg kan ta en serviett. Og trenger du knivet sånn på mayoen? Nei, jeg tenkte bare for... Jeg kan bygge en saks da, for å åpne. Ja, det er jo... Hadde jeg hatt en saks, så... Hadde det vært helt innenfor? Ja, bruk deg kniven nå. Sånn. Mye mayonnaise du har på nougatten. Nei, det snur... Var det hullet du kjærte i mayoen? Så stort. I faen ingen elv. Faen meg, en el. Du skal ha den! Med mest på. Det er din feil om vi gjør det her! Du, dette her. Er nye. Tror jeg kan bli en ny æra i matlaging. Ja, en. Jeg tror vi oppdager noe nytt nå. Er det på hjemmelag brød forresten? Nei. Å nei. Jeg har bare kjøpt rusyke. Det var ikke fælt. Nei, nei. Nougatten på en måte overdøver mayonesen. Ja, du får en liten hjemme. Er det noen som dømmer hvis jeg spiser om den brødskiva her?
Smaker du fælt her? Nei. Men. Det var ikke bedre heller. Nei. Altså. Så ett poeng til meg da. Nei, men. Mulig det var bedre. Men jeg tror ikke det er verd. Det at hver gang du skal ha Nugati. Så tar du på mayonnaise? Ja. Nei. Hva? La oss si sånn. Men det smakte godt. Mm. Ja. Nå var det jo lett mayonnaise da, så ja. Mulig. Mulig hadde vært enda bedre hvis ikke det var det. Hellmann eller vanlig Mills. Mm-hmm. Eller Marthas mayonnaise. At det hadde blitt bedre. Mm. Nå kommer jeg til en annen gang. La oss si det sånn, det var ingen banebrytende. Det er ikke sånn at Jamie Oliver ringer når han ser denne bloggen og spør... Nei. Hellstrøm. Ta en Hellstrøm på fordi da. Kjapt. En kjappe Hellstrøm. Kom igjen. Nei. Jeg vet du kan. Nei. Jeg dårer deg på Hellstrøm. Nei, du er så fint for det. Og syns du det? Ja. Ok. Jeg klarer ikke. I dag skal vi lage... Hva er det du lager? I dag er det Nugatten. Nei, da skal vi møte Guro. Guro er utrolig dårlig på kjøkken. Hun lager... Det var jo ikke likt i det hele tatt. Jeg synes det kjøkken. Jeg blir ikke hørt. I dag skal vi prøve pistasje... Blåskjøbelost. Det er helt ubrukelig. Er dette kjøkken? Kaller du dette kjøkken? Kaller du dette kjøkken? Jeg må ha klutt. Da sier vi natta i mørket, Guro. Natta. Vi forteller deg litt mer om dette escape room-greien og hva vi synes i morgen, for at vi har helt glemt å filme det i dag. Men vi ses i morgen, vi. Natta.